Ja, velkommen til boklansering. Velkommen til dere her på Ingensteds I Oslo. Og velkommen til dere som følger strømmingen vår. Mitt navn Gerd Jonsen, og jeg forlagssjef I Respublika. I kveld så skal vi snakke om boken Mitt klimaregnskap. Et forsøk på å leve bærekraftig og løsningene vi trenger. Skrevet av Anja Bakken Riise. Som liten så ville Anja bli flygeleder, hun ville bli oljearbeider, eller kanskje bonde. Men I dag så vil hun helst ikke fly, ikke bruke olje, eller spise noe særlig kjøtt. Og Anja Bakken Riise leder av Fremtiden I våre hender, og nå også forfatter. I boken så skildrer hun sitt forsøk på å leve bærekraftig, og gir oss samtidig en grundig innføring I normens forbruk, og hva det har å si for mennesker og miljø. Til å bokbade henne så har vi Mona B. Riise, kulturjournalist I NRK med sitt eget program Kulturstripa på P2, og også tidligere dommer I Stjernekamp på TV 2. Nei, på TV. Men kanskje viktigst I denne sammenheng, så Mona, hun Anjas kusine. Så før jeg gir ordet til dere to, så vil jeg gjerne si gratulerer med en veldig flott og viktig bok, Anja. Den både til inspirasjon og gir oss også et spark bak. For vi må og kan alle gjøre noe for å redusere vårt forbruk og vårt CO2-utslipp. Så denne boken viser hvordan og viser også at hvis vi går sammen om dette og stiller krav til politikerne, så kan vi oppnå resultater og gjøre en forskjell. Og boken, den kan dere kjøpe her I kveld eller I din lokale bokhandel. Så takk for meg, og så gir jeg ordet til Mona B. Riise. Gratulerer, Anja. Jeg fikk lyst til å ta av den. Tror du det lov? Selvfølgelig, men da må du sitte med den I nesten en time I hånda, men det kan du gjøre det. Kan være litt sånn casual. Ja, gjør det. Jeg veldig casual I dag. Ja, hvordan har du det? Helt rolig. Ja, bra. Det bare den ledningen, skjønner du, den lager sånn lyd. Men vi prøver. Hvis jeg sånn her? Proff. Veldig bra. Utrolig hyggelig å se mennesker I en sal. Og så skal vi si hei til de der hjemme. Og så sier jeg gratulerer igjen. Tusen takk, Mona. Og så spør jeg en gang til, hvordan har du det? Nei, nå begynner jeg å grine. ja, nei, jeg litt overveldet nå. Ja, nei, det her kommer ikke til å gå bra. Det kommer til å komme tårer I løpet av kvelden. Ja, men det går kjempebra. Men det du har gjort, det å skrive en utrolig bra og viktig bok. Og siden vi kusiner, så begynner jeg bare litt sånn kusinaktig. Ok, fordi da jeg mye eldre enn Anja, så da vi var på middag hjemme hos mormor, som da farmor til Anja, da hun var 6, så sitter jeg ved siden av henne, og før jeg har fått åpnet munnen, så sier hun, men Mona, hvordan går det med deg og studiene? Og det har jeg aldri hørt fra en 6-åring før. Og sånn Anja, hun empatisk, og siden så har hun ikke bare da brydd seg om meg, men hele verden, og hun har også da offret ganske mye, og skrevet denne boka som man skjønner når man leser den, at det har kostet en del. Så jeg skjønner at det litt tårer. Så det sånn at du har så utrolig mye kunnskap, og jeg alltid blir overrasket. Jeg ville bare vise et bilde sånn at dere ser at jeg alltid har blitt imponert og overrasket. Her. Så sånn har det gått opp igjennom, og det slutter ikke. Det som at jeg tror at all den kunnskapen og alt det du har gjort for dette verdt noe. Fordi at allerede så har jeg forandret noen av mine vaner. Og så har jeg skjønt hvor sykt mye ting jeg burde forandre.
eller jeg har lyst til å forandre, så det kommer jeg til å gjøre. Så da det verdt det at det blir litt tårer. Kan du bare si bare kort hva den boken her laget da? Ja, altså boka her lagd av landbruksavfall. Så typisk sånn når man produserer mais for eksempel, så har du alt det der, de grønne bladene og stengslene fra maisen som, som du ikke kan bruke til å spise. Så da det, et, det noe som heter Paperwise som lager papir av dette avfallsstoffet. Og så er den trykt opp i Haugesund. Og så vidt jeg vet, så også trykkeriet til stede her i dag. Ja, se! Det HBO fra Haugesund! Yes! Og dem, altså fordi de aller fleste bøkene som du får kjøpt i Norge av norske forfattere, de trykt i Latvia, Litauen, se på det forlaget, ja. Rundt omkring, utenfor Norges grenser. Men man får trykt bøker i Norge, og du kan gjøre det med veldig mye lavere utslipp enn det de fleste andre bøker er. Så den her har et cirka klimaavtrykk på 600 gram CO2, mens en vanlig paperback-bok har et avtrykk på rundt 1 kilo CO2. Så, applaus, eller? Ja, bra. Anja, hvis vi skal begynne med begynnelsen, altså hvor kom den ideen fra at du skulle lage ditt eget klimaregnskap? Altså, som leder av Fremtiden Våre Hender, så får jeg veldig ofte spørsmål fra folk som lurer, hva kan jeg gjøre? Og de kanskje mest engasjerte spør, men Katti, er det bra nok det jeg gjør? Og det var noe av det som trigget meg og gjorde at jeg fikk lyst til å på en måte finne et svar på alt det som folk der ute lurer på. Men sånn rent personlig så var det også den tørkesommeren, den ekstreme varmen vi opplevde i 2018. Så gikk jeg og kjæresten min, vi gikk i fjellet, og deler av områdene som vi gikk i, det så liksom... Det så mer ut som en afrikansk savanne enn den norske fjellheimen og liksom myrområdene som du er vant med å se vanligvis. Og da kjente jeg veldig på at nå er det personlig. Nå vil jeg vite at jeg lever på en måte sånn at jeg ikke bidrar til å forverre denne situasjonen. Altså den sommeren så hadde vi sett bønder som måtte sende dyrene sine til slakt for tidlig, fordi at de ikke fikk tak i fôr, verken i Norge eller i de europeiske landene som vi vanligvis importerer fôr fra. Og jeg kjente veldig sånn, jeg vil vite at jeg ikke er en del av problemet. Og det var sånn jeg fikk ideen til å liksom sette meg inn i, ok, hva er liksom rammen? Hva har vi i et bærekraftig liv? Og hvordan kan jeg vite at jeg lever innenfor det? Og så gikk jeg til forskningen og så på hva klimaforskerne sier. Og de sier jo at i 2050 så skal vi jo være nede i null utslipp. Og det betyr mange ting, men det betyr blant annet at hver og en av oss ikke kan slippe ut mer enn altså under 1 tonn CO2 per person per år. I 2030, så før 2050, på veien mot 2050, så kan vi ikke slippe ut mer enn 2,5 tonn CO2 per person per år. I dag så ligger nordmenn på over 11. Så vi må kutte klimautslippene til hver og en av oss, eller vi må få dem ned. Vi må på minst 3/4 mindre enn i dag. Og det er jo åpenbart en formidabel oppgave. Men så jeg ville se, ok, hvor langt kan jeg klare å komme på egen hånd? Altså, er det overhovedet mulig? Og hva er barrieren? Hvor mangler vi? Altså, som vi skal komme tilbake til, så mener jo jeg at det kan ikke bare være mitt og ditt ansvar å komme ned dit. Men jeg ville gå inn og se, hva er liksom politikken? Hva er det som gjør at vi ikke klarer å leve på den måten? Hva er barrieren? Og hva må vi endre på? Hvilken politikk trenger vi for å tilrettelegge for at alle kan leve innenfor 2,5 tonn CO2 per person? Så de her tallene, 2,5 tonn CO2 per person, det er jo sånn, hva i alle dager betyr det?
Og jeg hadde ikke noe forhold til hva det betydde før jeg satt i gang med det her arbeidet. Men nå har jeg det. Altså, du, liksom, du får jo brytte ned, ikke sant? 2,5 tonn CO2 per person per år. Ok, det betyr 208 kilo per måned. Ok, det betyr 52 kilo per uke. Og denne boka var 600 gram. Hvor mange bøker blir det? Neida. Men da får du liksom brytt det veldig ned. Du får gjort det veldig konkret og håndfast. Og selv om det nivået er veldig, veldig lavt og veldig vanskelig for oss å oppnå, så for meg så var det i hvert fall deilig å gjøre det til noe liksom håndfast og konkret som jeg på en måte kan forstå, og det liksom en ramme jeg kan sette meg inn i. Det synes jeg var deilig. Mm. Vi skal se litt nærmere på de tallene og sånn etter hvert, men du starter boka med Sverre, bestefar Sverre, og hvordan du var inspirert av han, og hva var det han gjorde, eller hva han sa? Nei, altså bestefaren min, han døde for et par år siden. Jeg får lyst til å si liksom, jeg er glad for at han døde før covid, men da var han 106 år gammel, så han hadde jo levd et veldig langt liv. Og da på en måte fått med seg hele altså, den velstandsveksten som, og forbruksfesten, om du vil, som Norge har hatt i løpet av 100 år. Men hos han så var det jo sånn at altså, vi fikk jo aldri lov til å altså, det var ikke snakk om å ikke spise opp den der siste reka som lå, den der slappe reka, lille reka nede i rekeskåla på søndagsmiddagen. Dem skulle du spise opp. Du skulle spise opp alt. Og han hadde på en måte en helt annen tilnærming til ressurser, egentlig. Liksom, alt skulle brukes, alt skulle tas vare på. Og det, så jeg bruker han litt i boka, og noe som også slo meg underveis var jo, han var revisor. Han jobbet i 40 år som revisor for Oslo kommune. Og jeg er jo egentlig en som hater tall. Jeg hater regnestykker og blir veldig skremt av det. Men revisjon, det er jo egentlig det jeg har holdt på med her. Så egentlig så er det en liten sånn hylles til hans våpen. Ja. Og så vokste han opp med at liksom alt ble brukt av grisen, og alt som han vokste opp med var at de etter hvert fikk penger til å kjøpe frukttrær, og så spiste de og sånn. Og nå kjenner jeg, vi kan ikke snakke om Sverre. Nei, da begynner jeg å grine. Ja. Men hvordan, altså hvis vi sammenligner, hvordan står det til med forbruket vårt nå? Hvis du kan si noe generelt om det før vi begynner å se på tall. Nei, altså, altså pilene går oppover. Vi har, altså, vi har tredoblet forbruket vårt på 3 tiår. Og det er liksom på alle områder, om vi snakker om klær, eller om vi snakker om møbler, eller om vi snakker om, altså på flyreiser har det jo skutt enda mer i været, men liksom på område etter område etter område. Så nordmenn har et alt for høyt altså forbruk, både av varer og ting, men også av verdens naturressurser. Vi bruker utover jordas tåleevne. Men veldig ofte når vi snakker om det, så blir det liksom, så framstås det som om det er liksom, det er din feil, eller det er min feil, og det er jeg og du som er liksom onde mennesker som gjør det her for å være kjip med planeten. Og det jeg prøver å få fram i boka mi er at det ligger veldig mye politikk bak det, og at det egentlig ikke skal så mye til. Ok, det skal ganske mye til, men ikke sant, altså å snu på det, men det skal vi sikkert komme litt tilbake til. Ja, altså du ser på da miljøavtrykk av forbruk i forskjellige land for å måle i forhold til deg og hva en vanlig nordmann på en måte bruker. Vi kan jo se, det er Sveining Sudbø som også er her, eller? Som er illustrert. Ja! Applaus! Veldig fint! Ja, så her... Kan jeg også bare si det, fordi siden Sveinung er her? Fordi at det er, jeg får så mye skryt for de illustrasjonene. Og det var jo, for min del, det blir jo en del tall.
Ikke sant? Og selv er jeg jo litt redd for tall, så da er det jo fint med noe som gjør det litt sånn hyggeligere, sånne hyggelige mennesker. Neida, men så det å liksom gjøre boka litt mer sånn levende, så bryte opp noe av det her litt sånn fakta og talltunge. Og det, der har jo Sveinung gjort en fantastisk jobb, synes jeg, med illustrasjonene, som har gjort boka bare ja, veldig mye finere. Og, ja, så takk for det. Hvis vi ser på det her, altså hva hvis du kan trekke fram noen ting som interessant her? For det jo ganske store forskjeller. Mm. Altså, det jeg synes det veldig mye som interessant med de her tallene. Men kanskje først og fremst, altså hvis vi ser på totalen da, så ser du jo her øverst til venstre blir det, så har vi ho Gro, som på en måte gjennomsnittsnordmannen, som har et totalt klimaavtrykk på 11,1 tonn CO2 per år. Mens hvis vi sammenligner med han Ashish i India, som den med lavest avtrykk på de, tallene, på de landene som vi sammenligner, så har han et klimaavtrykk på 2 tonn CO2 i løpet av et år. Det er jo interessant, for da er han jo innenfor det vi snakker om, den ramma på 2,5 tonn CO2. Men der ser du for eksempel at han har et klimaavtrykk fra mat og drikke på 0,5 tonn CO2 per år, mens ho Gro i Norge har et klimaavtrykk på 1,7 tonn CO2. Og vi kan kanskje gå videre med en gang til neste bilde, fordi at der ser vi litt av grunnen til det. Og det handler jo om at han Ashish i India spiser veldig mye mindre kjøtt enn for eksempel han Jakko i Finland, eller ho Gro som spiser rundt 50-52 kilo kjøtt per år. Så der har du liksom, der har du hovedårsaken til at det er så store forskjeller på mat. Det handler hovedsakelig om kjøttforbruket. På bolig, det synes jeg litt interessant å se, hvis vi skal gå tilbake. Altså, det kommer jo ikke så veldig godt fram i tallene, i disse oversiktstallene, men det kommer fram senere i boka. Og det at i Norge så har vi, ja, vi har høye klimaavtrykk for bolig, og det kommer fram her, men rundt 700 kilo av de utslippene til å gro fra bolig er fra boligbygging. Resten kommer både fra opppussing og fra energi og litt forskjellig. Men i Norge så har vi egentlig et veldig høyt energiforbruk. Altså vi bor på relativt stor plass, og vi bruker veldig mye energi. Likevel så får vi ikke like høyt utslag på klimaavtrykkene fra energiforbruket på bolig, fordi at vi har så ren strøm i Norge. Mens i Kina og Japan så har Ashish og hun godeste her, hva er det? Hun er ikke med. Hun har Asaki. Jo, der er hun. Hun har Asaki. Vår gode venn Asaki i Japan. De bruker jo veldig mye, eller Asaki bruker en del energi, men Ashish og Wangfang bruker veldig lite energi, men har ganske høy, relativt sett høye klimautslipp fra det, fordi at en så stor del av strømmen deres kommer fra kullkraft. Og det jeg på en måte konkluderer litt med i boka er at i Norge, vi skal absolutt gjøre ting for å spare på strømmen, men vi kan unne oss liksom varme på badet og liksom en viss grad av luksus, fordi at vi har så ren strøm. Sånn at det ikke alltid, altså ja, vi skal ha på en måte et lavere forbruk for veldig mange områder, men noen ganger så går det an å ha et, altså, vi snakker ikke om å måtte gå veldig mye mer ned i levestandard, så lenge vi klarer å ha fornybare energikilder, for eksempel. Mm. Men du, hvis vi tar, altså boka er delt inn i kapitler hvor det er da tips til forbedring på slutten av hvert kapittel. Det er mat, transport, bolig, klær og elektronikk. Og hvis vi begynner da med mat og for eksempel kjøtt da, som du hadde der, hva er det som gjør at det er så skikkelig dumt å spise? Og nå vet jeg mange bare, hvorfor spør du om det? Men jeg tenker at du kan godt si det. Mm. Altså, det er jo noe som veldig mange lurer på, så jeg synes ikke det er et dumt spørsmål. Ok, kjøtt. Klimamessig, hovedutfordringer fra kjøtt, og når vi snakker om de høye klimaavtrykkene, så snakker vi da om drøvtyggere. Og drøvtyggere, det er storfe, altså ku,
Det er geit og det er sau. Og de har et flermaga tarmsystem som gjør at når de tygger, altså når de tygger gress, så krever det, altså det går gjennom alle disse magene, og så produserer de en klimagass som heter metan. Og metan er en klimagass som er 28 ganger sterkere enn CO2, som er den klimagassen som vi bruker mest tid på, eller som vi snakker mest om. Og sånn, ja. Sånn at metan er en så utrolig kraftig klimagass, at det er derfor altså at det utslipper fra dyrene selv, som gjør at kjøtt kommer så dårlig ut. Svin og kylling har et mye lavere klimaavtrykk, fordi at dyrene ikke produserer metan. Men svin og kylling er jo gjerne altså den verste formen for kjøttproduksjon. Sånn at selv om klimautslippene fra den kjøttproduksjonen kanskje er lav, så er det jo gjerne sånn at dyrene lever liv der de ikke ser, altså de er ikke ute. Og veldig ofte så spiser de fôr som er importert fra andre land, i stedet for det som faktisk er et alternativ for beitedyr, at de går ute og spiser norske naturressurser. Problemet er at det er ikke det, eller de gjør ikke det i tilstrekkelig grad i dag. For flere ti år siden så hadde vi et levende kulturlandskap fordi at vi sendte dyr ut på beite. I dag så gjør vi det i liten grad fordi at det lønner seg for bønder å importere kraftfôr og bruke det. Og så en liten sånn tvist på akkurat det er at liksom for det mange, særlig kanskje støttespillere av bønder som sier, ja, men det må jo være, altså det mest miljøvennlige må jo være når kyrne har gått ut og beita på liksom i norske fjellheimen. Og du kan si at utifra et, ikke sant, vi kan skille mellom det som handler om klimautslipp, og så kan vi snakke om bærekraft og miljø og naturmangfold, biologisk mangfold, som er to litt forskjellige ting. Og det som er med å sende dyr ut på beite er veldig bra for biologisk mangfold, og det skriver jeg også en god del om i boka. Og jeg mener at vi skal, de dyrene vi har, skal vi sende mest mulig ut på beite. Og bruke det norske ressursgrunnlaget, og heller prioritere den lille gode matjorda vi har til å produsere mest mulig grønnsaker, frukt og grønt og korn, mer til mennesker og ikke like mye til husdyr som vi gjør i dag. Men i hvert fall, hvis vi sender storfe eller sau eller geit ut på beite, så er det dessverre ikke sånn at klimautslippene går veldig mye ned. Tvert imot så er det sånn at det krever mer av magesystemet å fordøye det gresset enn det gjør når de står på bås og spiser kraftfôr. Sånn at klimaavtrykket fra beitende dyr er dessverre høyere enn dem som står på bås. Når det er sagt, jeg er villig til å offre noe metanutslipp for at de dyrene skal få gå på beite, men det er likevel greit å ha med seg det her perspektivet om liksom, hvor kommer klimaavtrykket fra. Jo, det er metangassen som dyrene produserer, og det kommer fra dyrene selv, og det er høyt når de er ute og gresser. Så heller litt mindre kjøtt fra dyr som har levd gode liv, og som har vært ute og fått liksom, spise, gjøre gress og gråstein om til gull, enn å stue dem inne på å ha flest mulig dyr som må leve livet sine på å spise kraftfôr importert fra blant annet soja produsert i Brasil. Mm. I mitt klimaregnskap så står det at vi importerer 15 000 tonn avokado til Norge i året. Jeg var litt glad for at du ikke skrev at det var jeg som spiste halvparten av det, 7 500 tonn. Men jeg skal prøve å kutte ned. Men det var veldig, veldig trist, fordi du skriver da etterpå, det er ikke spesielt bærekraftig å spise en frukt som er fraktet med fossil drivstoff over halve kloden, som kan ha bidratt til avskoging, og som er dyrket av vann rappet fra fattige bønder. Og der var guacamolen i halsen, og bare, ok. Hei, og der. Oi, hei sånn. Men. Hei. Ja. Selv om... Ok. Kanskje jeg ikke skal holde den? Nei, prøv.
Men hørte dere det, eller? Ja. Ok, nå venter jeg veldig spent. Det jo det klassiske argumentet, liksom, ja, men hvor bærekraftig det å spise avokado, som at alle dem som dropper å spise eller reduserer kjøttforbruket sitt, bytter ut kjøtt med avokado. Det som oftest er det flere ting man spiser, og kanskje selv man spiser en avokado iblant. Det klart at det mest bærekraftige maten du kan spise handler jo om å spise gjerne lokalprodusert mat, og spise i sesong, altså nå liksom... Altså, hva skal jeg si? Rotgrønnsaker. Ikke sant? Skiv deg over de norske rotgrønnsakene. Men å spise litt avokado en gang iblant, altså klimamessig, selv om jeg håper at vi kan frakte avokado på andre, annen måte, og selv om jeg vil oppfordre til å spise mye i sesong og spise norsk mat, vi kommer til å fortsette å importere mat fra andre land. Og da selv om ja, avokado har spesielle utfordringer, så klimamessig så det ikke noe dårlig enn å spise kjøtt. Ok. Siden du har jobbet så mange år med miljø, så tenkte jo jeg, og jeg vegetarianer, så tenkte jeg at du hadde et sånn perfekt fotavtrykk, lett som en fjær. Men det noen glipper hos deg også. Det skriver du om ganske fort. Hva skjer med maxitaxi? Altså, det ikke sånn at jeg bruker å ta maxitaxi, men jeg beskriver et par hytteturer. Hei, Karoline. For eksempel da, jeg åpner boka med å fortelle om en hyttetur, eller jeg og min god venn Karoline, som skulle gå i fjellet i Rondane. Og så tok vi toget, ikke sant, til Otta, kjempebra. Og så skulle vi bare komme oss fra Otta og opp til Fjellheimen, og der var det ikke, da så gikk det ikke noen buss der, så da ringte vi taxisentralen for å få en taxi, og trodde det var liksom annet, ja, fryd og gammel, og så rullet det inn en maxitaxi, fordi de har typ en taxi på Otta, og det var en maxitaxi som går på diesel. Ja, så det har blitt noen turer i maxitaxi. Det er vel et par sånne episoder som jeg nevner i boka. Og det vil jeg jo, altså jeg har brukt meg selv og mitt liv for å på en måte snakke om klima og miljø og bærekraftsspørsmål, og gjøre det nært og håndgripelig. Men jeg prøver ikke å si at måten jeg lever på er perfekt, eller at alle skal gjøre sånn som meg, eller leve sånn som meg. Og jeg tenker at det er viktig også at jeg løfter frem noen av de tingene der jeg kanskje går litt på trynet, og ja, ting, hva skal jeg si, uvanna. Men du tenker for eksempel ikke på at liksom det å male, det hadde jeg aldri tenkt på. Fordi du plutselig tenker, ja, men nå maler jeg litt. Og da holder du på å gå over budsjettet ditt veldig. Ja, altså, det var første uka jeg førte klimaregnskap. Og greia er at det er ikke så lett, altså det er ikke så lett å få tak i tall på klimautslippene. Altså, jeg har jo målt klimautslipp fra alt jeg har spist, alt jeg har kjøpt, hvordan jeg har reist, strømforbruk og så videre, fra juni til desember i 2020. På mat så gjorde jeg det ganske enkelt. Jeg, sammen med min kollega Ingrid, som også her i dag, så lagde vi en skala på liksom, fra lavt til høyt på frokost og lunsj og middag. Og da kan du si at du har et lavt, altså de fleste nordmenn spiser en frokost med ganske lavt klimaavtrykk. Vi spiser kanskje en brødskiva eller to med liksom, litt ost, kanskje litt salami, men liksom, det er ikke så mye, det går bra. Eller vi spiser noe musli, noe yoghurt, alt det her, det, liksom, det har ganske lavt klimaavtrykk. En sånn engelsk frokost med liksom full pupp med pølse og bacon, særlig, og egg og bønner, har et ganske mye høyere klimaavtrykk. Men nordmenn flest, frokost og lunsj, har vi ganske lavt klimaavtrykk på. Og så er det middag. Da opererte jeg med en skala fra lavt, middels til høyt. Og der på lavt klimaavtrykk så har du alle veganske retter. Hvis du spiser vegansk, altså ikke noe meieriprodukter eller noe kjøtt eller noe fisk, så har du veldig lavt klimaavtrykk fra maten din. Det er liksom, sånn er det bare. Hvis du spiser litt meieriprodukter, fisk, så kan du bevege, så er du ofte i sånn middels klimaavtrykk.
Mens hvis du spiser kjøtt, og da særlig fra drøvtyggere, altså storfe, sau og geit, så kommer du innenfor det høye klimaavtrykket. Så det var liksom lett å beregne klimaavtrykket fra maten jeg spiste. Mens det å finne klimaavtrykket på alle de andre tingene jeg gjorde, særlig ja, for eksempel maling, da jeg malte gangen første uka i klimaregnskapet, det tok det litt tid før jeg fikk tall på. Så der jeg først hadde vært sånn her, ja, altså jeg hadde lagt sammen all maten jeg hadde spist og reisene mine og sånn, så lå jeg på sånn 28 kilo CO2, eller det var det jeg trodde da, etter den første uka. Men så hadde jeg brukt typ ett malingsspann eller noe sånt, og så plutselig så kom jeg opp, lurer jeg på, nå husker jeg ikke helt rett, men jeg kom over det 52 kilo grensa mi på den første uka, bare ved å male gangen. Og da slo det meg at jeg liksom måtte begynne å fokusere litt mer, ikke bare på hva jeg spiste og drakk og hvordan jeg reiste, men også ting jeg kjøpte. Mm. En annen ting jeg var veldig overrasket over var jo at du har vært sammen med Mathias i 8 år. Det står det. Altså Mathias er jo en del av denne boka. Og det var ikke fordi at du har vært sammen så lenge, men at tiden går så fort. Tiden går så utrolig fort. Bare så det, ja. Men altså, hvordan, altså, du forandrer jo deg hjemme, ikke sant? Og hva du spiser. Og hva ble nytt for Mathias og deg? Tenker du da på matfronten? Ja. Nei, altså det var jo kanskje på matfronten, særlig på det å spise opp maten, altså ta vare på maten og sørge for å ikke kaste mat, at han kanskje syntes at jeg kunne dra det litt langt noen ganger. Hva er det da? Nei. Nei, vi hadde episode i fjor sommer blant annet, der vi hadde vært på seilferie, seilt i 2-3 uker, nei, vi hadde seilt litt over en uke med min beste venn Fredrik. Hei, der var vi. Og ikke for å oute noen her, men min gode venn hadde da lagt en litt brød som var kanskje blitt litt tørt, og som kanskje ikke var så ferskt og digg lenger. Og så var jeg veldig opptatt av at vi måtte spise opp det brødet, for jeg skulle ikke kaste brød, mens Mathias var litt sånn, men helt seriøst, vi har ferie. Jeg vil ikke bruke opp ferien min på å spise gammelt brød. Så vi hadde noen sånne situasjoner, kanskje særlig på mat, og det å sørge for å spise opp all maten, der han kanskje syntes at jeg dro det litt langt noen ganger. Mm. Der hvor du ble Sverre. Ja. Men, ja, det gjorde jeg visst. Jeg skal gjøre sånn her. Ja, sett den, altså ha den i en stilling, så tror jeg den ledningen blir glad også. Ikke sant? Ja. Ja. Det er jo sånn at du også har prøvd å spise mat fra søppelkasser. Vi har et bilde. Eller to. Ja. Ja. Fordi hva handler det om? Det må jo være nettopp det at det er mye mat som kastes. Mm. Ja. Og hva er det du gjorde her? Nei, her så fikk jeg en som heter Sofie Nordvik, som er en dreven dumpster diver. Jeg fikk henne til å ta meg med ut, og liksom jeg spurte henne hvor er liksom de beste søppelkassen for å få tak i mat. Og da tok hun meg med. Og så var det liksom bare å stupe ned og se hva som fantes der. Og jeg har jo jobbet med matsvinn lenge. Jeg visste det, altså maten vi kaster i Norge i løpet av et år er nok til å mette over 800 000 mennesker, altså det er helt sånn enorme tall, men jeg har likevel bare lest om det i rapporter, og det å se det her og liksom ta og føle og lukte på det var veldig, det gjorde inntrykk på meg, og her ser vi jo på en måte, altså
frukt som har blitt, om ikke flydd, så i hvert fall fraktet med containerskip jorda over. Og liksom, altså en avokado for eksempel, som vi var inne på i sted, så det krever enorme mengder vann å produsere. Og jeg synes at det er helt fælt at vi bruker så mye krefter. En ting er klimautslipp, men det er mennesker som har jobbet med å produsere det her. Og så frakter vi det jorda rundt, og så liksom ender opp i en søppelbøtte. Og det, ja, og faktisk bli med hos Sofie og sjekke ut det her og liksom bli kjent med det så tett på gjorde veldig inntrykk. Mm. Og dette kunne du spise? Ja. Avokadoen var greie? Avokadoen var greie. Det som var litt gøy var at jeg delte det bildet her. Så fikk jeg en melding i inboxen min på Instagram fra en som jobber, hun er tett på mat- og landbruksverden, og så sa hun, ikke spis grønne poteter, den kan du få kreft av å dø. Og det var det, de har litt grønnfarge, noen av de potetene, så jeg turte ikke å spise alle dem. Men resten her ble stort sett spist opp. Ok. Men du, hva er egentlig matverstingene? Altså, det er kjøtt? Avokado, hva er det andre ting? Altså på klimagassutslipp så er det liksom fullstendig tydelig at du har, det er storfe, sau og geit. Og så har du ganske store forskjeller. Altså på norsk oppdrettslaks for eksempel, de får ganske høyt klimaavtrykk fordi at laksen har spist soya, som er altså som gjerne direkte eller indirekte kan ha bidratt til avskoging av regnskog i Brasil. Så det fôret som laksen spiser har veldig høyt klimaavtrykk. Mens da har for eksempel sill og sei et veldig mye lavere klimaavtrykk, blåskjell også. Så er det selvfølgelig veldig stor forskjell på egentlig hvordan fartøy som har fraktet disse fiskene. Ofte så er det sånn at dersom det er liksom mindre båter som har fisket langs med kysten versus de store trålerne, der kan det være en del forskjell. Og åpenbart sånn kongekrabbe som er flydd fra Norge til Shanghai har et klimaavtrykk på over 30 kilo CO2 per kilo mat, som er, altså det er helt sånn, det er veldig mye da. Mens bønner, linser, potet, eple har veldig lavt klimaavtrykk. Og bedre enn ris? Veldig mye bedre enn ris. Altså, ris har et 4 ganger så stort klimaavtrykk som byggryn som er dyrket i Norge. Når jeg sier det, så kanskje det høres ut som at så derfor spiser jeg bare byggryn. Det gjør jeg ikke, og ikke fordi at jeg ikke vil spise byggryn, men fordi at jeg også er lat og gjør det jeg alltid har gjort, som er å spise ris. Men vi bør egentlig spise veldig mye mer norsk byggryn. Men du siterer din mor Kjersti, som sitter på første rad, og hun sier alt med måte. Ja, det er fint. Mat og drikke er en stor del av din regnskap. Mer enn du trodde, eller? Ja, veldig mye mer enn jeg trodde. Det viste seg at jeg klarte å, altså måltidene mine, så hadde jeg denne skalaen som jeg snakket om, som var ganske enkel å forholde seg til, og måle maten innenfor. Og da var jeg innenfor det WWF, altså Verdens Naturfond Sverige. De har en sånn, noe de har kalt One Planet Plate. Det er helt genialt. Gå inn og sjekk det ut hvis dere er interessert i det. Der sier de at i løpet av en uke så bør måltidene dine helst være innenfor 11 kilo CO2. Og siden en frokost gjerne 300 gram, og så har du en lunsj som også er sånn 300-400-500 gram, og så har du en middag som bør være under 500 gram, så kan du begynne å liksom regne deg frem, og det ser greit ut. Eller for min del så gikk det ganske greit. Men, du vet det bildet du viste meg i sted med meg og deg, der jeg sto og heiv inn på potetgull. Ja, det har jeg gjort det siste året også. Men snacks, kake, det er en ganske lang liste over sånn kakesorter bakerst i boka. Ja, det var veldig gøy å se. Liksom, ja, det var banankake, så var det gulrotkake, og hva slags karbon. Det var interessant. Ja, det ble litt mye kake. Men...
Så når du ser både snacksen jeg har spist og også unnskyld mamma og pappa, vin jeg har drukket, og vin kommer dårligere ut enn øl dessverre, og jeg drikker som oftest eller drikker mer vin enn øl. Sprit kommer også særs dårlig ut, men det drikker jeg ikke så mye av. Men så totalt med mat og drikke så gikk jeg ganske mye mer eller ganske mye over det jeg hadde trodd. Måltiden mine var innenfor, men med liksom resten av mat, av snacksen og vin og kaffen og sånt, så gikk det ganske mye over. Mm. Kapitlet som jeg var litt nervøs for heter transport. Jeg tenkte du kunne lese litt fra det. Det har overskriften en frihet jeg ikke vil ha, og det begynner med Mathias. Ja, det er en del av transportkapitlet, men ja. Ok. En frihet jeg ikke vil ha. Jeg har en god idé. Mathias så på meg fra den andre siden av middagsbordet. Jaha, sa jeg. Tiago disputerer i Venezia i desember, så vi kan dra dit i jula. Du kan jobbe med boka di, og jeg med oppgaven min. Et par forventningsfulle øyne lyste mot meg, og jeg kjente på et stort behov for å imøtekomme ønskene hennes. Det var en veldig god idé, sa jeg, før jeg dro litt på det. Men hva med korona? Mathias visste råd. Det roer seg sikkert. I verste fall kan vi jo bare ta noen ekstra uker med karantene når vi kommer hjem. Jeg trodde ikke pandemien ville roe seg utover høsten. Og selv om jeg fikk lyst til å late som om jeg var med på ideen om å reise sammen til Italia, så klarte jeg ikke å la være å si noe om det som egentlig holdt meg igjen. Nå skal jo jeg sette i gang en diger kampanje som dreier seg om å få folk med på å kutte sine egne utslipp. Og jeg skriver på en bok om redusert forbruk. Så selv om vi eventuelt har tog, så føles det liksom ikke helt riktig av meg å dra på ferie til Italia nå. Jeg kjente at det knøyt seg i magen. Lyset slukna i blikket hans, og han så ned i bordet. Ja, nei, du er jo alltid så begeistret for ideene mine, du. Denne dialogen var kanskje blant de mer smertefulle jeg hadde med samboeren min i perioden hvor jeg førte klimaregnskap. Som oftest lo han, noen ganger lo vi, om hvor langt jeg kunne dra det. Om jeg ble sur for at han lagde mer kaffe enn vi klarte å drikke opp, eller tok nytt brød framfor å spise opp det gamle. Jeg vet det. Jeg kan dra det litt langt noen ganger. Det har vært situasjoner hvor jeg påpekte at jeg helst ikke vil sitte på med en fossilbil. Hvorpå Mathias har sagt, helt seriøst, Anja, kom deg inn i bilen. Og han har rett. Jeg synes ikke at hverken jeg eller andre som prøver å kutte sine utslipp skal bli så opphengt i noen små smuler at det går ut over stemningen. Eller at vi stiller oss på siden av samfunnet ved aldri å kunne kjøre i en fossilbil. Det her med lengre reiser synes jeg likevel skikkelig vanskelig. Det ble ingen reise til Italia. Pandemien gikk jo ikke over høsten 2020, så det ble uansett helt uaktuelt å reise. Jeg må innrømme at jeg var litt lettet over at jeg slapp å være hun kjipe som sier nei. Samtidig så kjenner jeg at jeg blir provosert over at å ikke skade klimaet er noe jeg selv må velge. På andre livsviktige områder er valgene utenfor min kontroll. Jeg får ikke selv lov til å bestemme hvor fort jeg vil kjøre bil, og veiene er utrustet med autovern og midtrabatt for å forhindre ulykker og at liv skal gå tapt. Vi kan stemme på partier som kan påvirke dette i forskjellige retninger, men utover valgdeltagelsen vår og innspill i demokratiske høringer, så ligger dette utenfor min og din kontroll i det daglige. I klimapolitikken er det en annen logikk som gjelder. Så lenge du har penger og lyst, har du en frihet til å ha så store utslipp du bare vil. Om du har penger til det, står du fritt til å reise jorda rundt med en bensinslukende luksusjat, spise kjøtt til du spyr, eller ha et 100 meter langt
walk-in closet fylt opp med klær og sko og væske. Nå har jeg hverken penger eller lyst til å bevilge meg de her frihetene, men med lønna mi kan jeg i teorien fly verden rundt en god del ganger i løpet av et år og ta ganske mange dårlige klimavalg. Gjennom dette prosjektet har det blitt veldig tydelig for meg at det en frihet jeg egentlig ikke ønsker å ha. Jeg tror det noe overførbart fra denne lille dialogen mellom meg og Mathias til den store debatten om forbruket vårt. Han som foreslår en stor reise er den morsomme, positive ja-typen. Jeg som avslår den lengre reisen blir en negativ, humørløs nei-type. Kanskje er også det noe av motivasjonen min til å skrive denne boka. Jeg har lyst til å få noen bedre svar på hva jeg kan si ja til, hvor mye og hvor ofte. Flyreiser er vel mer eller mindre utelukket dersom jeg skal overholde utslippsgrensen min som ligger til grunn for karbonregnskapet mitt. Men hva med togreiser? Kan jeg bli en sånn som sier, hei, kan jeg dra på eventyr hit og gjøre det med god samvittighet? Og det viser så fint hvordan du tar det fra det personlige og det menneskelige, og hvor hardt det kan være, til det politiske, at det kanskje egentlig ikke burde vært din, ditt problem. Ja, altså det har jeg kjent mye på i arbeidet med denne boka, at jeg egentlig er skikkelig provosert over at det legges så mye på enkeltmennesket, på individet. Og særlig altså jeg, både gjennom jobben min, kollegaene mine, mennesker jeg møter på, jeg møter så mange folk som har lyst til å være en positiv kraft, som har lyst til å være med og bidra. Men det, altså, hvorfor skal så mye være opp til meg og deg? Hvorfor kan vi ikke ha en politikk som styrer det? Fordi i dag så styrer jo politikken det i feil vei. Altså enten det fordi at det Altså det billigere å fly enn å ta toget, eller at det billigere å kjøpe kjøtt enn det å kjøpe mange av vegetaralternativene. Altså alle de her tingene, det jo politikk bak det. Og jeg kjenner at jeg blir provosert, også fordi at jeg ser så mange idealister som jobber så hardt og iherdig, mens det egentlig et politisk ansvar. Ja, men du jobber jo veldig hardt for å vise hvor fint togreiser Se, vi får tips. Tips til reise med nattog. Hæ? Om du reiser alene, kan du spare penger ved å dele kupéen din med en annen reisende. Ta nettstellet hjemme. Ja, kan bare gå rett inn. Ta med ørepropper og ansiktsmaske. Nøkkel til kupé på stasjonen. Ja, trenger du en dusj når du kommer frem? Flere hoteller har avtale med NSB om rabatt på morgenstell og frokost. Har jeg skrevet NSB? Oi, sånn. Oi. Vi! Vi! Vi. En gang var det NSB. Ja. Vi vet at det gammel vane. Ja. Men du har blitt glad i togtur. Ja, veldig, veldig, blitt veldig glad i tog. Ja. Var det et spørsmål? Nei, jeg bare tenkte på den der gruppa di, men du trenger ikke fortelle om den. Jo, jeg har veldig lyst. Altså, i arbeidet med boka så spurte jeg blant denne togferiegruppa på Facebook, så spurte jeg om hva jeg burde løfte opp og ta med om tog i boka. Og det rant inn med tips. Og det vel egentlig på den neste tips-sliden, så er det sånn, tips til å reise med tog. Hva det første du skal gjøre? Det første du skal gjøre er å melde deg inn i togferiegruppa på Facebook. Fordi der får du alt du trenger, alt du lurer på og mer til. En av de store dilemmaene som Mathias, kjæresten min, dro opp med meg, var jo, men hva skal vi gjøre med liksom, de reisene som vi har tatt før til Kios, der Anne-Grete, svigermor, liker å være? Hvordan skal vi komme oss dit? Så da gikk jeg inn på togferiegruppa på Facebook og bare, skal vi se? Og der var det faktisk tips til hvordan man kunne komme seg til Hellas med tog. Jeg sier ikke at alle må gjøre det, men på en måte, hvis det noe som helst du lurer på med tog, togferiegruppa på Facebook, der må svare. Du sitter i en veldig fin kjole i kveld. Ja.
Altså, her også, nå glemte jeg liksom hele denne. Men den kjolen her, den litt spesiell, det var derfor. Og vi sitter jo i et fabrikk, gammel klesfabrikk. Vil du fortelle? Ja, altså det her, kom, det her kommer til å høres ut som en historie som ikke sann. Men den helt sann. Da jeg jobbet med boka, så ville jeg blant annet, jeg hadde, fordi at det jeg gjorde i boka var å måle klimautslippene mine i 7 måneder i 2020. Men jeg hadde lyst til å gjøre en øvelse der jeg regnet på klimaavtrykket fra alle klærne som jeg allerede hadde. Så selv om jeg lot være å kjøpe klær i fjor, så ville jeg liksom sjekke, ok, hva klimaavtrykket fra det jeg allerede har. Så da bestemte jeg meg for å telle alle klærne mine. En gjennomsnittlig nordmann har 359 plagg i skapet. Hvert femte henger ubrukt. Så jeg var veldig spent på liksom hvordan jeg lå an i forhold til det. Så jeg begynte å liksom skulle finne fram alle klærne mine, og så har du liksom skapet på soverommet, og så var det gangen, og så var det jo kjelleren, der var det turklæren, og så var det sånn, ja, opp på loftet, og der fant jeg mye rart, men der fant jeg også den her, som du kanskje ikke husker, men vi, etter at bestemora vår døde, så hadde vi sånn, mellom kusinene, så hadde vi sånn loddtrekning om hvem som skulle arve hva. Så det her faktisk en kjole etter vår bestemor, Unni. Hun så bra ut. Men det var ikke poenget. Greia at denne er egentlig den er alt for vid for meg. Den ser litt ut som en potetsekk. Og for litt siden så tenkte jeg sånn, men det hadde vært helt genialt om jeg klarte å bruke den her nå, når Mona skal bokbade meg på lanseringsfest. Liksom, da må jeg bruke den kjolen, men jeg kan ikke ha, den ser ut som en potetsekk. Hva skal jeg gjøre? Og så kan jeg ikke sy, det er helt ubrukelig. Altså, det går ikke. Så jeg var sånn her, hvem kan sy? Fabrikkjenten, altså disse sydamen, Jenny Skavlan, Ingrid Vik Lysne, som er intervjuet i boka mi, Ingrid Bergtun, Mari Nordén, jeg bare, kanskje de kan hjelpe meg. Så jeg sendte en melding og bare, kan dere hjelpe meg? Sjekk den her fantastiske kjolen, dere må hjelpe meg med det. Og så var de sånn, sorry, vi har ikke tid, det går ikke. Og jeg var helt sånn, nei, ok, men jeg kan ikke gjøre noe med denne kjolen selv, så det utelukket. Men så i dag, så sendte jeg en bilde til deg i morges, og var sånn, kan jeg gå med den? Du bare, ja, du kan gå med den. Men jeg var litt i tvil, men jeg var hos frisør og fiksa håret. Og hos frisøren, så møtte jeg Jenny Skavlan. Og så var jeg sånn, hei, Anne. Og så var jeg sånn, hei, du. Og så hadde jeg kjolen i sekken, og så var jeg sånn, hva kan jeg gjøre? For det beltet, det var her oppe, og det var sydd på. Og så var jeg sånn, kan jeg ta det av, uten at det blir merket, og så kanskje liksom knyte det rundt? Og så var jeg sånn, skal vi se? Og så bare liksom, ja, her kan du bare ta en neglesaks og klippe av, sånn. Og jeg bare, ok. Og så det et hull her, og så var jeg sånn, å, men det hullet kan du sy der? Jeg bare, nei, jeg kan ikke sy. Hun bare, hvis du ikke kan sy, så bare tar du en tusj på det hvite stoffet under der. Så jeg bare tusjet litt med en grønnfarge som jeg fikk av Mathias. Og så Jenny Skavlan, selv om hun ikke hadde tid til å sy kjolen min, så hjalp hun meg å fikse den. Og ta-ta! Her er jeg. Så takk til Jenny. Og det er jo noen av tipsene som er til klær. Det er jo at man kan reparere, man kan fikse og ordne. Man kan også, noe som jeg ikke har vært så flink til, men som mormor var veldig god til, kjøpe dyrt og god kvalitet, så det varer lenge. Ikke dyrt da, det var ikke det som var viktig, god kvalitet. Hun kjøpte dyrt. Jeg ble også veldig glad for at du hadde liksom, du hadde ganske mye klær, blant annet 12 shortser, og jeg har bare én shorts, men jeg har jo mange kjoler. Men det var oppvekker. Også liksom, en ting som jeg ble helt sjokkert over, var jo det at man må tenke på e-postene man har. Altså, jeg må rydde i e-post. Ja, altså, og strømming av Netflix. Jeg prøver, altså i boka så tar jeg for meg, jeg viser, jeg gir informasjon om hva som slipper ut klimautslipp, fordi det er veldig mange ting som vi ikke tenker på i hverdagen som fører til klimautslipp, men jeg prøver å skille mellom hva som er viktig og uviktig. Så det er på en måte å sørge for å liksom slukke lyset og slette e-post er ikke blant de viktigste tingene du gjør, det er kanskje blant de enkleste tingene du gjør. Men det er i hvert fall greit å ha den oversikten, og det prøver jeg å gi i boka. Men liksom,
Velg deg heller ut noen ting du vil fokusere på enn å prøve å gjøre alt riktig, er jo mye av konklusjonen min. Ja. Skal vi se på hvordan regnskapet ditt gikk? Ja. Vil du forklare? Ja. Altså, nå har vi tatt med Gro, gjennomsnittsnordmannen, og sammenlignet med hun. Og det som på en måte, ikke sant? Vi skulle fra 11 til 2,5 tonn CO2 per person. Og det betyr at vi må kutte minst 3/4 innenfor hver sektor, altså innenfor mat, innenfor bolig, innenfor transport, så må vi kutte med minst 3/4. Og det jeg faktisk så i mitt eget klimaregnskap, var jo at for eksempel innenfor transport, så klarte jeg å kutte utslippene mine sammenlignet med gjennomsnittsnordmannen med minst 3/4. Og det handler om at jeg sykler og går i hverdagen, hovedsakelig. Selvfølgelig, korona gjorde det enklere, men for meg som vanligvis også kan sykle og gå, så gikk det greit. Men liksom, det begrenser meg hvor mye bilkjøring det plass til. Det er ingen flyreiser det plass til. Dessverre, nesten ingen. Der i transportkapitlet så viser jeg jo litt til at det kommer løsninger, og for å reise innad i Norge så har du for eksempel elfly som kommer til å komme på plass i løpet av en 10-årsperiode, særlig hvis vi har politikere som stiller tøffe krav. Men liksom, så der finnes det løsninger. Men så det var et av områdene der jeg klarte å leve innenfor det som var på en måte karbonbudsjettet mitt. På mat så ble det høyere enn jeg hadde trodd, hovedsakelig på grunn av det her vin og kaffen og snacksen og sånn. På bolig, der er det nok litt sånn overlapp. Jeg har nok lagt inn, altså jeg har lagt inn strømforbruket fra hytte jeg har vært i og sånn. Jeg dro jo en del alene på hytte for å skrive bok. Da gikk klimautslippene mine ganske mye opp, fordi at jeg hadde mye plass alene, og strømforbruket gikk bare på meg og ikke på flere. Sånn at, og det ligger innenfor den her tjeneste og, skal vi se hva jeg kalte den, forbruk og fritid, sånn at noe av det kan kanskje egentlig ligge inn under bolig også. Men på bolig så kom jeg meg langt under det, altså 3/4 mindre enn det en gjennomsnittsnordmannen. Men det som overrasket meg mye i løpet av arbeidet med boka var det her som heter offentlige utslipp, og det handler om at vi som bor og lever i Norge, altså vi benytter oss av sykehus, av skoler, av offentlige tjenester. Og alt det er jo utslipp som vi ikke har kontroll over selv. Det er det offentlige myndigheter, stat, kommune, fylkeskommune som står for. Og bare de utslippene der utgjør 3,3 tonn CO2 per person per år. Altså bare de offentlige utslippene. I dag sprenger det her karbonbudsjettet på 2,5 tonn CO2 per person. Så alle de her gigantiske motorveiutbyggingene til særlig den sittende regjeringen, alle liksom, når politikerne beslutter å bygge nye sykehus på nye steder i stedet for å ta vare på dem vi allerede har, rivet et kulturskatt av et regjeringskvartal for eksempel for å bygge nytt. Alt det her gjør at vi får gigantiske offentlige utslipp, og som i praksis gjør det umulig for meg og deg å leve innenfor det her karbonbudsjettet på 2,5 tonn CO2. Og det er også, apropos det jeg sa i sted om å være sånn, liksom bli provosert, fordi jeg opplever at politikerne ofte snakker om liksom, ja, men nei, forbrukeren er så viktig, og forbrukeren kan ta gode miljøvalg. Men politikerne verken, altså i veldig liten grad, tilrettelegger for at vi kan ta gode miljøvalg. Ofte er det billigere å forurense, og dyrere å velge de miljøvennlige tingene. Ikke alltid, men mange ganger. Og de har en politikk, ikke sant? En sløsepolitikk, som gjør at vi både raserer natur og slipper ut enorme klimautslipp. Fra å starte, da jeg startet denne reisen som det egentlig har vært der, jeg var sånn her, hvor langt kan jeg gå? Til å bare sånn, unnskyld språket, men faen heller, det er et politisk ansvar, og nå må de komme med den politikken som vi trenger.
Nå, mamma og pappa sitter på første rad, de liker ikke at jeg banner, så det, men noen ganger får man bli litt sint. Men denne boka da, Mitt klimaregnskap, hva håper du den kan gjøre? Jeg håper at den kan bidra til å politisere forbruk og klima- og miljøspørsmål. Altså, vi snakker, altså, og jeg skjønner at det litt sånn selvmotsigende, fordi jeg har brukt meg selv, ikke sant? Jeg individualiserer på et vis alle de her spørsmålene. Grunnen til at jeg gjør det er fordi at jeg har lyst til å gjøre det nært, forståelig, relaterbart. I motsetning til veldig ofte når vi snakker om klima og miljø, så er det veldig abstrakt og langt unna. Så jeg har lyst til å gjøre det liksom forståelig og nært på. Men vi må snakke om forbruk og klima som et politisk spørsmål først og fremst, og ikke som et individuelt ansvar. Det er noe som vi i fremtiden våre hender jobber mye for å få til. Men det er interessant fordi at jeg opplever i møte med media at de er redde for å ta i forbruksspørsmål fordi at de frykter at de skal moralisere, eller at folk skal oppleve at de kommer med pekefinger eller moralisere. Så her er jeg åpen for innspill. Hvordan kan vi? Jeg prøver jo i oppsummeringen i siste kapittel å vise liksom hvor vi trenger politisk endring og hva vi skal gjøre. Men på en måte å politisere forbruksspørsmålet er en stor ambisjon i boka. Også hvis vi ikke skal liksom, hvis jeg skal liksom ta vekk blygselen og liksom, hva skal jeg si, høyne ambisjonsnivået, så nå skal jo en ny regjering begynne å forhandle om hvordan klima- og naturpolitikk de skal ha. Så noe jeg håper på er jo åpenbart at vi skal få inn en klimapolitikk som handler nettopp om folks rolle i klimakampen og hvordan man tilrettelegger for at det blir billig og enkelt, at det første valget for vanlige folk blir gode miljøvalg, i motsetning til sånn som det er i dag. Yay! Og hvis jeg bare kan legge til, fordi noe som vi ikke har vært så mye innom, er det her med økonomisk, altså, det er et en-til-en-forhold mellom hvor mye du tjener og hvor mye du slipper ut. Det var jo litt sånn det jeg snakket om i det her, friheten, en frihet jeg ikke vil ha. Hvis du har mye penger, så står du fritt til å slippe ut så mye du vil. Og folk med mye penger, altså i nesten alle tilfeller, de gjør det. Og vi trenger en politikk som gjør at vi både begrenser overforbruk og de enorme utslippene fra de aller rikeste, og der går jeg inn på mange eksempler i boka, altså når vi kommer til flyreiser, når det kommer til opppussing, når det kommer til hytte, altså, så liksom, altså, det er noen helt sånne gigantiske tall. Men vi trenger også økonomisk omfordeling for å sørge for at vi både kan øke prisen på forurensing, fordi at vi vet at å øke prisen på forurensing er et av, i tillegg til forbud, så er det et av de mest effektive virkemidlene vi har for å få ned utslippene. Så vi må øke prisen på forurensing mye i forhold til hvordan det er i dag, men for at det ikke skal ramme skjevt, så må vi sørge for en økonomisk omfordeling sånn at vi ikke lenger har folk som sliter med å få endene til å møtes i samfunnet vårt, sånn som det faktisk er i Norge i dag. Og den økonomiske ulikheten i Norge har økt enormt de siste 10 årene. Og behovet for å se klima- og miljøpolitikken sammen med den økonomiske politikken er utrolig viktig. Så jeg sparker opp det også underveis i boka og i det siste kapitlet der jeg kom med politiske løsninger. Og siden jeg ikke liksom, verken er skatteekspert eller økonom selv, så viser jeg heller til liksom, Thomas Piketty og Kalle Mone her i Norge som tar til ordet for mye av det samme.
Jeg kan jo si at jeg selger noe, så var jeg så imma flau over at jeg har gammelt kjøkken og gammelt bad. Etter jeg leste boka, så tenkte jeg, oh, herregud, jeg et godt menneske. Jeg har så gammelt bad, og så gammelt kjøkken. Jeg så stolt. Ja, men jeg føler også at det, at man lærer seg dette, sånn som meg da, at man lærer seg dette, gjør jo at man også blir politisk, eller hva jeg skal si. Så, så også dette som personlig som her, tror jeg veldig viktig for mange, som ikke så engasjert som det du men som kan bli det. Ja, tusen takk. Anja Bakken Riise! Du skal signere bøker. Og så hvis folk har spørsmål, så kan man stille deg spørsmål. Mm. Kan, kan jeg si noe? Ja, det noen du vil takke, for eksempel? For eksempel? Ja. Mm, jeg vet, jeg måtte skrive en liten sånn huskelapp. Jeg hadde glemt å ta forbehold om tallene, men, det, men nå har jeg tatt forbehold om tallene. De veiledende, og det viktigste teksten. Men det, det, det kan vi da. Ok, Sveinung, jeg takker deg for illustrasjonene. Ah, den har blitt så fin. Takk. Oh, nei, nå må jeg ikke... Jeg har ikke vunnet Oscar. Oh, skal vi se. Du har vunnet Oscar. Ja. Særlig takk til Gerd. Redaktøren min som både har liksom vært sånn her altså, og forlaget og Gine og Stian og alle som liksom har støttet prosjektet og ideen hele veien tusen takk jeg har lyst til å takke alle dem som intervjuet i boka og noen med her mange ikke med men altså virkelig det så enormt mange som har bidratt så tusen takk for det. Og dem som særlig har bidratt til det her innholdet jo fremtiden i våre hender. Altså selvfølgelig spesielt ansatte som gjennom egentlig lang, lang tid har vært med å utvikle det faglige grunnlaget som den her bygd på. Den her boka hadde ikke blitt til hvis det ikke var for fremtiden i våre hender. Men også aktivister, frivillige, lokallag, og veldig mange av dem som tar kontakt med meg gjennom sosiale medier, medlemmer, støttespillere, som engasjert og liksom lurer på hva de kan gjøre. Denne boka handler jo veldig mye om dere, egentlig. Så har jeg lyst til å takke vennene mine, som mange av dere som jeg ikke har sett det siste året, og jeg har ikke følt meg som en sånn spesielt god venn, og det beklager jeg, og jeg håper å komme sterkere tilbake. Og så må jeg takke Mathias, som har både vært der gjennom alle de her tørre brødskiven, og meg som ikke har vært spesielt til stede på veldig lang tid, og som har sovet på sofaen i 2 dager fordi at han har vært litt forkjølet og ikke skulle smitte meg før i dag. Så tusen takk. Ja, takk. Da vi ferdig. Da vi ferdig. Takk for oss. Takk til dere som kom. Takk til dere som så på.